Takk, president, og takk til utenriksministeren også for svaret, som viser med all tydelighet hvor krevende, hvor vanskelig og hvor relativt langt unna vi er også å løse denne type situasjoner. Men det er viktig at vi setter på dagsorden nettopp tematikken som uroer oss alle. Og det hadde jo vært fristende bare sagt at vi tar med oss noen busser, og så reiser vi inn i Russland, og så henter vi dem tilbake, og så ordner vi det der, og så enkelt er det ikke. Dette handler jo om forhandlinger, og det handler om utveksling av barn mot krigsfanger, og det er en rekke andre større temaer. President, når jeg har tatt opp denne interpellasjonen, så er det litt også fordi vi har utenriksministeren erfaring fra arbeidet i Europarådet, de baltiske landene, Latvia, Litauen, Estland, de nordiske landene, alle, har hatt dette på dagsorden, og vi har møttes i Strasbourg under sesjoner som vi har hatt nå. Man gjør det litt ulike i ulike land. Noen kan lage resolusjoner fra parlamentet sitt, det kan vi ikke i Norge, men vi kan ta det opp som interpellasjon for å få den samtalen som vi nå har mellom parlament, eller storting og regjering. Og det er klart, på samme måte som vi i den internasjonale organisasjonen som Europarådet er, så kan også regjeringen gjøre i møte med utenriksministeren, i møte med sine kollegaer, og at man oppfordrer da det internasjonale samfunnet og også internasjonale organisasjoner, og kanskje spesielt det som går på den internasjonale Røde Kors-komiteen, og også FNs generalsekretær, spesialrepresentant for vold mot barn, men også de representantene som FN har i området, særlig knyttet opp til Ukraina. Og at vi sånn sett spiller en aktiv rolle i å håndtere denne type utfordringer når det går på at et land stjeler barn fra et annet land, og at dette må løses, og at disse barna må returneres til sine familier eller juridiske verger så snart som mulig og så trygt som mulig. Det er ingen quick fix, ingen enkel løsning, full forståelse for det, men det er viktig at vi utøver det presset, og at regjeringen også uttrykker støtte til den internasjonale koalisjonen for retur av ulovlige og deporterte og tvangsflyttede barn til Ukraina, slik som utenriksministeren også var innom. Og så er det klart, hvilke løsninger er det vi har? Og det kan jo være sånn at det å etablere et internasjonalt senter i et tredjeland for å arbeide med retur av de forflyttede ukrainske barna kan være en løsning, og sånn sett fungere som et kontaktpunkt for de involverte internasjonale organisasjonene, ukrainske barn og deres foreldre eller juridiske verger. Så svar gjerne på det. Takk.